Mine damer og herrer, vinneren Jazz R. Velfortjent, Helgelien Trio! I trioen har pianisten og komponisten Helge Lien med seg Knut Ålegjær og Frode Berg. Trioen har 10-årsjubileum i år og 6 plateutgivelser på CV. Helge Lien Trio er det første nordiske ensemble som er lansert på et av verdens største plateselskaper, det japanske DIW. Der var mikrofonen, ja. Tusen hjertelig takk. Han kan holde den. Det er mange vi vil takke som har jobbet med oss og holdt på med oss opp igjennom morgenen. Men vi skal ikke takke alle, for det tar for lang tid. Men jeg vil gjerne takke Knut og Frode, fordi de er så utrolig fine musikere. Og vi har holdt på i 10 år, og jeg håper vi blir gamle sammen. Og jeg vil takke plateselskapet og managementet vårt, som gjør en veldig bra jobb for oss. Og så vil jeg takke Jan-Erik Kongshaug for veldig bra lyd. Og så vil jeg takke alle kollegaene våre i Norge som holder på å lage moderne, ukonvensjonell, fantastisk, flott jazzmusikk. Et utrolig inspirerende miljø å være en del av. Tusen takk til alle sammen.